Nå skal vi etter hvert finne et kriterium for at geometriske rekker skal være konvergente. Men la oss først bare repetere raskt. En geometrisk rekke er en rekke der hvor et ledd i rekken er lik det foregående ganger et bestemt tall. Og det skal skje for alle ledd i rekken. Og denne k-en kalles for kvosienten. Og så hadde vi da en formel for n-te ledd og for summen av de n første ledd. Dessuten så hadde vi da en definisjon, nemlig at det at en geometrisk rekke er konvergent, det betyr at summen, grenseverdien av summen av de n første tall, den skal eksistere. Og hvis vi har en konvergent rekke, så vil da summen være lik denne grenseverdien. Og det vi skal gjøre nå er å se på forskjellige verdier av denne k-en. Så det er denne formelen som liksom er den viktige nå. Det første tilfellet det er at denne k-en er større enn 1, og da vil jo hele tiden dette tallet her bli bare større og større, og i så fall så vil ikke denne n-te, altså summen av de n første tall, vil ikke gå mot et bestemt tall. Så leddene vil bare bli større og større når vi har det tilfellet her, og vi har ikke konvergens. Så jeg har da skrevet at leddene blir bare større og større, og vi har ikke konvergens. Da vil ikke denne grenseverdien nærme seg et bestemt tall. Hvis k er lik 1, så vil summen av det n første tall være lik a1 pluss a1 pluss og så videre, n ganger, altså lik n ganger a1. Så når k er lik 1, så blir alle leddene like. Da bare kommer vi til neste ledd ved å ta foregående ganger med 1. Det betyr at alle leddene er like. Og i det tilfellet her, når n da går mot uendelig, så vil normalt denne n-te summen, summen av det n første tall, det vil gå mot uendelig. Det er sånn unntak når a1 er lik 0 da. Så har vi da det tilfellet at kosienten ligger i området fra, ikke fra og med, men fra minus 1 til 1. I det tilfellet så vil k i n-te, den vil gå mot 0. Så da vil k i n-te gå mot 0 når n går mot uendelig. Så da får vi liksom 0,5 opphøyd i 10 og 100 og 1000 og sånn, og da vil dette her k i n-te går mot 0. Og da har vi konvergens. Og da vil summen være lik, og her er det da bare å tenke seg at denne k i n er lik 0, så vi får 1 dele på 1 minus k, og så ganger vi da med a1, den som vi har her. Og normalt så skriver vi da at summen er lik, så tar vi a1 over brøkstreken, og så får vi 1 minus k. Så det er da formelen for summen av en konvergent rekke. Så vi må liksom huske at når k er i området fra minus 1 til 1, ikke fra og med, men fra der det åpne intervallet, da vil vi ha konvergens av den geometriske rekka, og dette blir summen. I det tilfellet at kvosienten er lik minus 1, så vil vi summen av det n første ledd, det vil være a1 minus a1 pluss a1 minus a1. Det bytter hele tiden på. For når vi tar dette leddet og ganger med minus 1, så får vi jo minus a1. Og når vi tar denne og ganger med minus 1, så får vi minus ganger minus blir pluss a1. Og sånn får det annenhver gang. Og da vil den grenseverdien ikke eksistere, fordi den vil drive og hoppe opp og ned. Det vil bli 0, og så vil det bli a1, 0 og a1 annenhver gang. Så vi får ikke konvergens. Altså grenseverdien eksisterer ikke, og vi får ikke, da betyr det ikke konvergens. Så når k er lik minus 1, så vil altså denne grenseverdien av summen av det n første ledd,
når n går mot uendelig, den vil ikke eksistere. Og det betyr at vi har divergens. Da har vi ikke konvergens. Det er ikke et bestemt tall som denne summen går mot. Og helt til slutt, når kvotienten er mindre enn minus 1, ja, da vil dette leddet her bare gå mot uendelig, pluss og minus uendelig. Det vil variere annenhver gang. Og summen av det ene første ledd vil bare ikke gå mot et bestemt tall. Så resultatet er altså at når kvotienten er mindre enn minus 1, så eksisterer ikke summen av det ene første, altså grenseverdien til summen av det ene første tall, ledd. Og da betyr det at vi har divergens, ikke konvergens. Så det er bare i det tilfellet her at kvotienten ligger mellom minus 1 og 1. Ikke fra og med, men fra og så til. Ikke til og med. Da får vi konvergens. Og ingen av de andre tilfellene. Så det vi lærer, det er altså at en geometrisk rekke, den konvergerer når k, kvotienten, ligger i området fra minus 1 til 1. Og da er denne summen S, det tallet vi nærmer oss når n går mot uendelig, det er lik den brøken her sånn. Og det skjønner vi på et sekund at det må liksom være sånn. Det er bare at dette leddet går mot 0. Da får vi en 1 del på n minus k ganger a1. Så det er da litt om konvergens og geometriske rekker. Så vi har da en rekke her som ser slik ut, og spørsmålet er hva blir n-te summen av de n første leddene? Er det sånn at denne rekken konvergerer? Og hva blir eventuelt, hvis den konvergerer, hva blir da summen s? Og her ser vi at hvis vi ganger et ledd med minus en tredel, så kommer vi da til neste ledd hele veien. Så her ser vi at det er en geometrisk rekke, og k er lik minus en tredel. Så vi skriver at det er en geometrisk rekke, og k er lik minus en tredel. Så skal vi da i oppgave A finne summen av de n første ledd her. Og da må vi ta denne vanlige 1 minus k i n-te, deler på 1 minus k, ganger A1, som er 3. Så nå har jeg tatt 1 minus k i n-te, 1 minus k. Og k var altså minus en tredjedel, og da må jeg ha den parentesen her. Så her får vi da 1, og så får vi, så jeg har tatt minus 1 opphøyd i n-te, og så 3 i n-te her. Og så har vi da 1, og så minus minus i pluss, en tredjedel, det er sånn. Og her er det vel naturlig å forsøke å multiplisere med 3 over og under brøkstreken. Så jeg må gjøre sånn, og så ganger vi da med 3. Så jeg setter 3 ganger her og 3 ganger her. Og da ser vi at vi får 3 ganger 3, det blir 9. Og så har vi da, her har vi 4 tredjedel ganger 3, det blir 4. Så vi får 9 fjerdedeler, når jeg ser på det tretallet der, det tretallet der, og så det tretallet her, og så denne brøken. Og så får vi da den parentesen her. 1 minus, og så minus 1 i n-te, deler på 3 i n-te. Og det blir svaret på Sn, summen av det n første ledd. På oppgave B så kan vi svare fordi, og da bruker vi den setningen inni den ramma her, fordi k er med i minus 1 til 1, minus en tredjedel, det ligger jo da i det intervallet her, så er rekka konvergent. Så er rekken konvergent. Så der er svaret veldig enkelt. Fordi
k ligger i dette intervallet, så er rekka konvergent. Noe mer behøver vi ikke der. Og så på oppgave C så skal vi da finne summen hvis den konvergerer, og nå har vi nettopp funnet ut at rekka konvergerer, så det er bare å skrive S er lik A1 dele på 1 minus K, og A1, første leddet, det var 3. Og så 1 minus K, og K den var minus en tredel. Da får vi 3, og her får vi 1 pluss en tredel, fordi minus minus gir pluss. Da får vi 3 dele på, og her har vi 3 pluss en tredel, det er 4 tredeler. Og så ganger vi med 3 opp og nede for å få brøken ubrudden. Da får vi 9 dele på, forkorter den da, 9 fjerdedeler. Og det kunne vi sett herfra også. Det er slik at når n går mot uendelig her, så vil den gå være sånn pluss minus 1 annenhver gang, ettersom n er oddetall og... Ja, liketall og oddetall. Og det blir igjen, og 3 n-te går jo mot uendelig, så det blir bare 1 minus 0 her. Så vi får 9 fjerdedel her også. Men det ser vi altså direkte da, av den formelen her sånn. Så der har vi liksom brukt denne veldig viktige setningen, nemlig at en geometrisk rekke konvergerer når kvotienten er i dette åpne intervallet fra minus 1 til 1. Og da har vi den formelen for summen av rekka. Det som da liksom gjenstår, det er at denne konvergensen, det hender at disse rekkene kan ha ledd som avhenger av x, og dermed vil k avhenge av x. Og da vil denne kvotienten være i dette riktige intervallet, noen ganger, og ikke med i dette intervallet for andre verdier av x. Så det er liksom det som gjenstår å drøfte da. Men det er da i hovedsak denne setningen om når geometriske rekker er konvergente. Det er også slik at vi kan få spesielle geometriske rekker, for eksempel at det bare er 0, 0, 0 og så videre, og da kan jo k være hva som helst, slik at vi kan få konvergens utenom her, men da er det sånne ja, trivielle rekker hvor det blir bare 0, 0, 0 på alle leddene. Så dette er liksom hovedsaken, den setningen som vi har inne i rød ramme her sånn. Ok.